god dag alle sammen. Dette blir en tale på norsk, så jeg håper dere greier å forstå meg. Jeg skal legge inn noen svenske ord, som jeg i hvert fall har lært meg etter å ha drevet med nordisk e-handel. Jeg fikk et oppdrag av Arne, og han sa til meg, Ole, kan du gi litt informasjon om den erfaring dere har med e-commerce etter å ha jobbet med dette I 19 år? Hvilke muligheter har vi? Og hvilke utmaninger ser vi innenfor nordisk e-handel? Jeg tenkte jeg skulle vise dere den sliden her. For den sier noen ting om vår historie. Vi har jobbet med e-commerce siden 1996. Vi har 19 års erfaring. Vi har gjort utrolig mye feil. Vi har hatt mange prosjekter som vi har stoppet. Startet på nytt igjen, og det her hele tiden evolusjon for å skape noe nytt, og man må hele tiden være på bettet. Som dere ser på denne websiten, så hadde vi download, det var ikke selvfølgelig en, det en stentavle, mer. Det var downloading av prislisten, kunden kunne bare ringe på telefon, og vi hadde markedsføring via tekst-tv. Så det har skjedd mye I løpet av disse 19 årene. Denne reisen på 19 år har skaffet oss 1,8 millioner aktive kunder de siste 12 månedene. 1,8 millioner aktive kunder kunder som handler av oss en eller flere ganger på våre nettsteder. Vi opererer I dag 15 nettbutikker I 5 land. Vi shipper en ordrelinje hvert femte sekund, 24/7. Vi har ca. 800 ansatte, og vi har bygget oss opp en kompetanse innenfor e-commerce som få andre selskaper har I Norden. Og vi bygger veldig mye in-house. Vi lytter på konsulenter, men vi gjør valgene selv. Vi har fått mange gode konsulentråd opp gjennom årene, men vi har også fått veldig mange dårlige. Så det vi har lært, det å stole på oss selv. Vår omsetning I fjor var 6,8 milliarder svenske kroner. Det nesten det samme I norske. Det nærmer seg mer og mer. Så 6,8 milliarder omsetning. Vi vokser kraftig for øyeblikket, og vi har en target som jeg har blitt enig med styrelsen I selskapet på 12 milliarder I 2018. Det en veksttakt på nærmere 20%. Og det kommer til å kreve mye av oss. Og det noe av det jeg da skal beskrive. Vår virksomhet kommer fra datakomponenter og dataprodukter. Det som kjennetegner dataprodukter og datakomponenter, nå har det vært veldig mye fashion-snakk her, men det som kjennetegner det markedet store volymer, det kjenner du til fra Elgiganten, men små marginer. Det stiller derfor svært strenge krav til datainfrastruktur. Vi har måttet gjøre store investeringer innen automasjon, store investeringer innenfor styringssystemer for å greie å håndtere dette på en profitabel måte. I løpet av disse 19 årene så har vi aldri tapt penger. Vi har tjent penger hvert eneste år. I år kommer vi til å ha en EBITDA på ca. 200 millioner norske. I fjor hadde vi 155. Det den muligheten vi har for å finansiere den veksten vi skal ha og kjøpe av nye selskaper. Vi hører om stadig vellykkede e-commerce-prosjekter, men hvis du ser litt inn I selskapene, så det mye forlust. Og man tar ikke, etter vår vurdering, den medisin man må ta for å skape profitabilitet. Og det stiller ekstremt krav til infrastruktur. Så når vi beveger oss inn I nye kategoriområder, som dere ser, så tar vi med oss kunnskapen vi har opparbeidet innenfor
distribution, salg av elektronik och dataprodukter. Väldigt effektivt, extremt effektivt. Tar nya kategorier in som ger en bättre margin, men vi brukar lång tid på det. Så vi expanderar in I nya kategorier enten ved att köpa sällskaper som sitter med kompetens inom detta område. Jag säger att de flesta branscher har en trick of the trade. Det att sälja sko på nätet. Det att sälja elektronik på nätet är väldigt olika med hänsyn till vad slags värdekedja som ligger I sällskapen. Därför så brukar vi extremt mycket tid på och är svårt nöje när vi tar in nya aktörer, nya kategorier in I våra nätbutiker. Det vi gör för ögonblicket är att bygga ett shoppingcenter på nät som inkluderar en del av de huvudproduktgrupperna det ser här. Apotek som står bortast till vänster är ett projekt som vi jobbar med för ögonblicket och det ska bli lanserat I Norge I december I år. Vi bygger också in en del andra tjänsteprodukter, resor, kompletta resor, försäkring och banktjänster. Bakgrund för det är att vi önskar att bygga ett community där vi bakar in både varor och tjänster. Så kunderna kan få ett totalt produkt från oss. Detta är brandene sånn som de ser ut I konsernet per idag. Noen av dere kanskje velkjent for noen av dere. Vi har det vi kaller for Online Nordic, hvor vi da bygger, og det en pure onliner, hvor vi bygger et community rundt komplett brandene. Vi har, kanskje for det som Stats- og Stockholmsbasert, kjenner godt webhallen, som da en omnichannel virksomhet. Som körs helt avskilt. Vi kör detta som två avskilda sällskaper. Och vi kommer att ha en avskild nordisk strategi. Vi kommer inte att sy sällskapen samman I uttrycket ut mot kunden, men gör självfølgelig allt som trängs av det infrastrukturella I bakkant. Så har vi har inte gått till England, men vi har köpt ett sällskap I Tyskland. Comtech omsätter för cirka 1 miljard. Vi köpte sällskapet för att lära det internationella marknaden utanför Norden. Genom att ha ett brohode in I Europa så är vår hypotes att vi får en större förståelse av den framtiden som kommer att möta oss I åren framöver. Och vi kommer inte att ha Norden alene. Vi eller andra nordiska aktörer, det kommer stora internationella aktörer in. Och de må vi bygga ett försvarsverk genom då förstå hur de tänker. Därför investeringen I Tyskland. En annan bakgrund också för detta är inköpssidan. För det är inte till att lägga skjul på att priser I Norden I en del produktkategorier är för höga sett I förhållande till vad du finner på kontinentala Europa. Så det är också utnyttja den effekten som ligger I det. Så slik konsernet satt opp per I dag. Så det dette med Norden. Ja, vi har ganske like flagg. Vi har kors alle sammen, men det litt forskjellig farve. Vi har ganske like kultur. Vi på en måte samme lynne som individer. Og vi har et godt naboskap. Når det gjelder språk, så har vi ganske bra I Skandinavia, så forstår vi ikke noe av hva finnene sier. Men vi har en enhet, og vi opplever, tror jeg, at vi ganske like. Vi ganske like. Men når det kommer til det å gjøre forretning, så vi forskjellige. Därför så tror jag på en mycket mer nyanserat blick när man ser in I Norden än det som har blivit presenterat tidigare idag. Fordi vi köper olika, vi köper på olika typer på olika måter. Och
de nordiske konsumentene trigger på litt forskjellige budskap. Vi litt forskjellige, eller vi ganske forskjellige, når det kommer til å gjøre handel. Dette i hvert fall vår erfaring. Derfor så bygger vi opp en businessmodell, hvor vi har lokalt marked, jobber markedet lokalt, slik at vi forstår driverne i respektive markedene. Vi bygger call center lokalt, slik at når kundene henvender seg til oss, så møter man et lokalt call center som forstår kundene, som også forstår regler. For det forskjellige, faktisk forskjellige kjøpsregler i landene. Og gir kundene bedre service. Kundesenter vårt ansikt mot kundene. Og kundesenteret den eneste menneskelige kontakten kundene har med oss. Derfor så det ekstremt viktig. Og da skulle male Norden med en farve, med en pensel, en strategi som jeg ikke har noe tro på. Innenfor teknologiområdet så det også forskjell når det gjelder sortiment, spesielt på vi brunvarer, hvor private brand, som svært vellykket i Sverige, ikke har sjans i det norske markedet, som et eksempel. Og det finnes produkter vice versa. Dette et av de områdene vi som konsern har gjort størst feil opp gjennom årene, for vi har trodd at vi kunne drive vår e-commerce virksomhet med norske briller. Men vi har lært å se at det går ikke. Og det nok av eksempler på norske bolag som har hatt fullstendig fallitt i det svenske markedet, og vice versa. Siste jo ICAs kollaps i det norske markedet. Helt utrolig, med et så fantastisk svensk selskap, ikke får til i Norge. Det forteller noe om den kompleksiteten. Det andre vi erfarer produsentenes rolle. Det jo slik at ja, vi har en del home brands, men i hovedsak så videreselger vi produkter som produsert av andre. Så den problemstillingen gjelder ikke for dere som har egne produkter ute i markedet. Dette fire av våre mange veldig gode samarbeidspartnere. Dette sterke brands. Det internasjonale brands med sterk internasjonal posisjon. Men de har forskjellige strategier i de fire nordiske landene. I varierende grad. Det gjør det hele mer komplekst. Men skal du ha disse med deg, skal du ha med deg de internasjonale brandene inn i din struktur, så må du spille sammen med dem, og du må gjøre den jobben, og den lang. Men du må gjøre jobben, slik at du får dem med i alle lands tilbudene. Det faktisk slik at noen av disse her har forskjellig prissetting i Norge og i Sverige. Og jeg satt og tenkte på, når jeg så joggeskoene til tidligere presentatøren her, at dette også sterke merkevarer. Den dagen XXL går til produsenten og sier at hvis ikke vi får de samme betingelsene, så kommer det til å bli et helvete. Så du kan leve en stund, men du får ikke lov å leve lenge. Det jeg ganske sikker på. Med den strategien. Så hvor ligger da mulighetene? Hvor ligger mulighetsrommet slik som vi ser det? Mulighetsrommet i en nordisk modell, det å ta synergier. Ta synergier på kryss og tvers av land, og på kryss og tvers av kategorier. Men la fronten ut mot kundene være og oppleves som lokale. Ja,
Fremtidens netthandlere er internasjonale, men vår erfaring er likevel at veldig mange, også av de yngre generasjonene, ønsker å handle på en svensk, norsk, dansk nettside. Veldig mange av Komplett SE's kunder ser på Komplett SE som en svensk nettbutikk. Og det er akkurat det vi ønsker at de skal gjøre. Andre effekter er selvfølgelig det å ha IT-utviklingstjeneste og utvikle det sentralt I konsernet. Det er sånne effekter vi tar ut. Bankbetalingstjenester. Men også forstå, som det har vært diskutert tidligere, det er forskjellige betalingstjenester som er viktige, som har større kraft I respektive land. Klarna er veldig sterkt I Sverige. Dankort veldig sterkt I Danmark. Og Visa Mastercard I Norge. Altså helt forskjellige tilbud, så kommer det helt klart nye og bedre løsninger etter hvert, som kanskje vil dekke hele markedet. Og så det sånne åpenbare synergier som kan tas via innkjøp, og via økonomi, og via fellestjenester. Ok, dette komplett. Jeg har ikke snakket om marked, jeg har ikke snakket om webbutikker, jeg har ikke snakket om alt det andre som har vært snakket om tidligere I dag. Det også selvfølgelig viktig. Men, stol på dere selv, finn deres egen vei. Finner dere den, og ha kunden I fokus hele tiden, ja, da når man det nordiske markedet. Takk for oppmerksomheten. Tack. Ja, en snabb fråga bara. När lanserar ni en fakturadödare precis som Qliro gjorde? Ja. Vi kommer med en fakturalösning. Ja, ni snart. Gör det. Ja. Det kan jag säga. Ja. Ja, det kändes så med banken. Ja. Ja. Och då kommer den andra frågan då. Kommer ni även gå mot mer ett marketplace håll att ni låter andra handlare sälja hos er eller hur? Ja, det är en strategi vi jobbar med. Vi har som sagt gjort mange feil, og en av de feilene vi gjorde var at vi hadde et meget stort webprosjekt som vi måtte stoppe for 2 år siden, og det gjør at vi har blitt satt tilbake på webutviklingen vår med 2 år. I det så lå også det å bygge opp API-er som gjør at vi kan knytte inn og lage en marketplace. Så der vi litt etter, men det vil komme. Men vi har også lært oss at vi kan ikke la oss stresse av mange konsulenter, og veldig mange eksperter som forteller oss om ting vi skal gjøre hele tiden. Fordi vi har som regel litt bedre tid. Det var flere konsulenter som kom til meg for 2-3 år siden og sa at hvis ikke du på mobil, så dere døde I løpet av 24 måneder. Bare tull. Vi har fått veldig mange gode og dårlige konsulenter opp I årene, og det samme med Marketplace. For har du et godt merkenavn, en god styrke I merkenavnet ditt, så har du bedre tid enn det alle rundt deg hyler om at vi ikke har. Mm. Ja, men da ser jeg frem imot å bare selge oss her snart. Ja. Takk så jättemycket for at du var her. Mm.